Forvirra 101. Se på det køgreiene her, da. Jeg skjønner ikke hva som skjer. Det er kø nesten helt opp til rundkjøringa ved kanalen. Det er kø å kjøre opp til rundkjøringa. Det er det. For her går det. God morgen, forresten. Men jeg skjønner ikke hvorfor det er mandags morgen. Altså, det kan vært noen ferger som har vært innstilt eller noe sånt, da. Ja, men det her er jo crazy. Det må ha vært det, for det her er jo ikke normalt i det hele tatt. Det er jo kø langt oppover der også. Ja, det er jo kø. Holy crap. Det er kø gjennom hele byen til ferga. Ja, ja. Det må ha vært mer enn én båt som har blitt stilt inn. Skal jeg finne på noe før jeg drar hjem i dag? Ja, for jeg kommer ikke til å komme over til her nå. Du må kjøre ned om byen. Ja, men det sto jo i den retningen nå, men jeg får kanskje gjøre det. Ta byen først. Ja, men jeg tror ikke det sto hvis du kommer fra byen og så kjører innersvingen, så sto det ikke stille. Jo, det sto i begge filene ned over brua. But that makes no sense for... Jo, men det er folk som ikke kommer inn, vet du. Som har ligget i den fila, som skal egentlig over i andre fila, fordi de skal med ferja, og så kommer de ikke inn, og da blir det jo full stopp der også. Sant. Ja, men det blir jo spennende. Ja. Jeg merker at jeg er egentlig ikke veldig klar for jobb. Men jobb skal vi. Jobb skal vi. Twins er blitt forkjølet. Yep. Og det er så morsomt, men de seneste årene så har jeg blitt sånn, når jeg er forkjølet, så nyser jeg så veldig, sånn som du ser på film. Ja, sånn har jeg blitt også. Folk i film, de nøs alltid. I går så nøs Guro, og så hun tok papir for hun skulle snyte seg. Og så merket jeg at nei, da må jeg nyse, så jeg bare dro papir ut av hendene hennes. Så vi hadde sånn nysekor hjemme. Ja. Det er fint. Jeg har jo nesten ikke stemme engang. Som regel så pleier jo det å løse altså, opp litt grann utover dagen. Du har nesten vanlig stemme, liksom. Har jeg det? Ja. Det høres ikke sånn ut i hodet mitt i det hele tatt. Nei, takk. Sånn, ja. Hodet ditt er nok litt tett. Men du snakker helt normal høyde, altså volym. Ja, volym, ja, det er ikke det jeg mener. Nei, men altså du hører jo på stemmen din at du kjører, men det er ikke det. Stemmen din er nesten ikke borte, for å si sånn. Rart. Jeg har på meg uniformen min i dag for første gang. Jeg merker det at... Altså, jeg har ikke noe imot å gå i uniform. Fordi at, altså, på menyen jeg jobbet på meny, så gjorde vi jo ikke noe annet. Da hadde vi jo hel uniform, da hadde vi bukser og alt. Det som irriterer meg med uniform, er at man ikke klarer å skaffe uniformer i alle forskjellige størrelser. Jeg har ikke nødvendigvis en som er for liten, han er litt trang. Han er kanskje litt trangere enn det jeg på en måte er komfortabel å gå med, for det er det går på. Det går på hva jeg er komfortabel med. Og jeg er ikke veldig komfortabel med å gå med ting som sitter veldig trangt. Og det gjør t-skjorta her, og jeg har måttet bestille for at jeg bestilte herrestørrelser, for de er som regel litt større. Men jeg skulle gjerne hatt en eller to størrelser enda større enn det her, pluss at jeg synes det blir litt sånn ukomfortabel når han blir veldig kort. Nå fikk jeg og Guro dratt en del inn i går når han var våt, for jeg vasket han, og så sto jeg og Guro og dro og hala og dro i hver vår ende. Hvorfor er alle ute og kjører nå? Jeg vet ikke. Og det er jo mandag. Ja, folk skal på skolen nå. Ja, men man skulle jo tro at man var der over en gang. Ja, det er jo sånn som så. Nei, jeg skulle ønske meg at liksom disse stedene som lager uniformene kunne tilby litt flere forskjellige størrelser. Mennesker kommer i alle fasonger. Så jeg skulle ønske de kunne tenke litt mer på det når man lager uniformene, va? Husker jeg noen av de t-skjortene som vi fikk rundt juletider eller sommerstider og sånn på meny før også? Det var sånn, hvis du var større da, så var det synd. Fordi at da var det sånn... Da gikk du med crop top, liksom, fordi at han var kort, og han var liksom, det var liksom helt firkantet. Ja, du skal lage dem så firkantet. Det er liksom, hvis de blir større, så blir de kortere. De har vikeplikt for deg, kjære dame. Kjør på. Jeg sitter utenfor Joker på Gjerdet, for jeg har vært og hentet en pakke som jeg hadde fått tentelapp om. Og hvis det her er det jeg tror det er, så er det, da blir det en morsom video. Så jeg tenkte jeg skulle prøve å åpne den her.
bruker nøkken til å lage hull. Ja, det var det jeg trodde det var. Det her er sånne kits. Jeg vet ikke om dere har sett det noen gang, men det er sånne kinesiske, japanske, jeg vet ikke hvor det er fra. Men det er sånne kits. Det her er, jeg tror det er godteri, jeg tror det er mye at du skal spise det. Men det er sånne, du skal blande vann med sånne sånn pulver, og så skal du liksom forme det da inn til forskjellig mat. Og det her er et sånt hamburgerkit. Og så kjøpte jeg også et sushi-kit. Så jeg tror det kommer til å bli skikkelig gøy video. Jeg har til og med kjøpt, sånne kokkehatter som jeg og Pia skal ha på oss når vi skal filme dem. Bare for at det er jo mat vi liksom skal lage da. Ikke noe copyright her i går, nei. I kveld så skal jeg og Pia filme to videoer i en, egentlig. Vi skal filme... Vi skal filme en matlagingsvideo. Vi skal også filme en kitchen gadget video som kommer ut på torsdag. Jeg tror det kommer til å bli skikkelig kult. Jeg og Pia har satt sammen en pizza i hodet vårt. Det er ikke så vanskelig, men det her er en litt annerledes pizza som vi skal prøve oss på å lage. Og hvis han blir bra, så blir det å skrive noe da, vet du, og så ta med i kokeboka vi drømmer om å lage. Skrive heter det kanskje. Og jeg glemte jeg skulle egentlig kjøpt Kleenex. Men samtidig så tror jeg vi har hjemme. Vi får se. Ja, så vi skal filme det, og så skal vi filme da en kitchen gadget video. Så kommer mamma og Petter og skal hjelpe oss å spise opp denne pizzaen. Så... Yes. På fredag denne uka her så skal det jo også være en sånn Q&A-video. Det er siste videoen i MyBlog-serien vår nå. Den uka her så skal vi gå for tips og råd. Så hvis det er noe dere har lyst på tips om eller råd om, så er det bare til å legge en kommentar under her, så skal vi ta med det i videoen. Selvfølgelig, altså, Pia og jeg er ingen eksperter, så det er ikke akkurat som vi liksom... Det er ikke noe ekspertråd her. Det eneste vi kan gjøre er gi dere råd og tips utifra våre erfaringer og våre meninger og sånne ting. Så det er jo helt opp til dere om dere tar tips og råd. Men hvis dere har noe dere har lyst til at vi skal gi tips og råd om, så er det bare til å legge igjen en kommentar, så skal vi gjøre det. Fordi jeg synes det er veldig morsomt egentlig å gi råd og tips sånn utifra på en måte min erfaring og sånne ting. Eller... som jeg mener at ting skulle... Nei da, det her blir rart. Hvordan skal jeg si det her uten å høre det skikkelig rart ut? Men altså, selv om jeg ikke er noen ekspert, så synes jeg det er veldig morsomt å gi tips og råd. Det er det jeg mener. Nå skal jeg inn, og så skal jeg ta oss og få rydda litt og sånn etter hvert. Siden vi får middagsbesøk, så er jo det greit. Så får vi se. Det her er hvorfor jeg elsker Glossy Box. Fordi nå har jeg snart brukt opp den toneren som jeg bruker nå, som er den Queshi-tingen, den også fikk jeg en Glossy Box. Men så tenkte jeg, nå må jeg jo finne meg en ny toner, siden den her er ferdig snart. Men så kom jeg på at vi har fått flere i Glossy Boxen. Og det her er fra Now Bay, og det er en Calming Face Toner, som jeg skal da begynne å bruke etterpå. Pluss at vi har en Moisturizing Peeling i samme serien. Så, I love Glossy Box! Jeg har måttet skifte fordi at jeg tok oppvaska i sted, og da har enda ikke skjedd at jeg har tatt oppvaska hjemme uten å sprute ned hele meg. Så jeg var jo klissbløt, jeg måtte skifte. For jeg følte liksom ikke at jeg kunne gå ut og se ut som jeg hadde dusjet mye genseren på. Nå skulle jeg følt med. Men jeg er nå på vei til Fresh fordi at jeg må få tak i cayennepepper. Til pizzaen i dag. Eller det er ikke nødvendigvis til pizzaen vi skal ha det, men vi skal ha det til noe vi skal ha til pizzaen. Og det hadde ikke jeg hjemme. Det er fortsatt kø her på grunn av ferja. Crazy. Jeg hadde veldig lyst til å snakke om en video som jeg så på nå rett før jeg dro. For jeg kom over den på Facebook, og så gikk jeg inn og så søkte jeg opp på YouTube.
Jeg skal helt ærlig innom at jeg vet ikke hvordan de sier kanal, eller hva hun kaller seg på YouTube. Er det Pia-tid? Altså det eneste jeg ser når jeg ser en annen er jo Pia. Men altså det er Pia, altså T-I-T-E-E-D. Så Pia-tid, jeg vet ikke. Hun heter egentlig Maria. Hun lager humorvideoer. Skal innom at jeg har sett noen klipp av det hun har gjort tidligere, og det er ikke helt min type humor. Så det er ikke noe jeg ser på, jeg ser ikke på videoen henne fast. Jeg vet også at hun var nominert til en pris nå under Gullsnutten. Hun var vel nominert til den prisen som Daniel og Simon vant. Årets meningsbærer eller noe sånt. Men i hvert fall, det har jo ikke noe med saken å gjøre. Den videoen jeg så var at hun snakket om kroppspress. Og tiltak mot kroppspress, der hun snakket om at det var på tide at vi sluttet å retusjere reklame. Og den var så bra, den varte litt under 3 minutter, videoen. Men hun snakker så klart og tydelig om det, og det er ikke noe sånn tullball rundt det. Liksom. Hun er alvorlig og snakker om det sånn ordentlig. Ikke at jeg ikke sier at man ikke kan snakke om det på en humoristisk måte, men måten hun hadde gjort, det var veldig... hva er ordet jeg leter etter nå, tror jeg? Effektivt. Effektiv. Det er engelsk, det. Det var veldig effektivt. Det siste liksom, halve minuttet av videoen, da satt jeg liksom gåsud. Noe igjen som viser hvor effektivt det hun sier er. Fordi hun satt liksom med tårer i øya og liksom var veldig irritert over dette uttrykket plus size når det gjelder modeller og sånn. Men jeg linker videoen hennes under her, så hvis ikke dere følger henne, så kan dere se på den videoen. Jeg kommer også til å linke videoen jeg og Pia har om kroppspress under her. Fordi det er et veldig viktig tema som må snakkes om, og det er et veldig viktig tema som... Altså, jeg tenker liksom at grunnen til at vi ikke føler oss komfortable med oss selv, er jo mye på grunn av det som blir fremstilt som normalt i det daglige livet. Altså, reklame på TV, reklame i blader, reklameplakater. Hele tiden så er det bare liksom, bare disse syltynne modellene som på en måte ikke som alle på en måte ønsker å være, men som ingen kan være, fordi at nettopp som hun sier at det er retusjert og det er fiksa på bildene og sånne ting. Så nei, jeg kjenner at jeg sitter liksom og tenker på videoen hennes nå hele tiden, og det er veldig bra, for det er jo det sånne videoer skal gjøre, skal få deg til å tenke. SF Kino i Moss, de søkte etter modeller. Fordi nå i begynnelsen av juni vel, så er det jo premiere på denne Baywatch-filmen, som jeg gleder meg masse til å se. Jeg digget Baywatch når den gikk på TV. Er det den beste rollemodell-serien? Nei. Det var bare damer i bittesmå badedrakter med store pupper som løper rundt. Men det er ikke det som er poenget her nå. Poenget er at jeg gleder meg til å se filmen, for jeg har sett masse trailere, og jeg håper at det ikke er en sånn type film at de har lagt alle de morsomste delene i traileren, sånn at når du ser filmen så har du på en måte sett alle de beste vitsene og sånn. Men jeg velger å tro at ikke de har gjort det. Men i hvert fall SF Kino, de søkte etter modeller, for de skal tydeligvis ha en sånn catwalk-ting med badetøy fra... Hva var det for noe? Hennes & Mauritz, Big Book og Lindex, tror jeg. Den dagen som det skal være premiere. Så de søkte da... De søkte modeller i alle fasonger og størrelser, som du sa. Og liksom søkte da etter helt vanlige folk. Og jeg kjente det at jeg hadde egentlig veldig lyst til å søke om å få lov til å være med. Men bare fordi... Og hvorfor jeg hadde lyst til å være med, er bare fordi jeg vet at det er noe jeg ikke hadde vært komfortabel med i det hele tatt. Jeg hadde sikkert syntes det hadde vært kjempefælt. Men samtidig så tenker jeg også at kanskje det er derfor jeg burde ha gjort det. Fordi
altså, all denne praten om sommerkropp og bikinikropp og sånn, og jeg sier som jeg har sett på mange sånne bilder og sånn, altså det eneste du trenger for å ha en sommerkropp er at det skal være sommer og at du har en kropp. For å ha bikinikroppen så trenger du en bikini og en kropp, noe som stort sett alle har, i hvert fall kroppdelen. Sånn at jeg vet at jeg skulle gjort det, men jeg klarte ikke, jeg klarte ikke å være hva skal jeg kalle det, tøff nok til å gjøre det. Og det irriterer meg litt egentlig. Men, neste gang kanskje, så kommer en Baywatch 2, så kanskje jeg kan gjøre det da. Og kutter opp tomater til den store gullmedaljen. Japp. Vi filmer en ny kjøkken-dings-video i dag, og skal filme en matlagingsvideo i samme skjeggen. Heio! Produktiv, nei, hva er det det heter? Ja. Ikke produktiv? Jo. Feel it jumping high, so high, so high. Det var veldig fint oppkuttet tomatgrå. Åh, ja. First class. Chilien ser bra ut da. Grå åpner ikke munnen når hun skjærer løk. Så det nytter ikke å prate til henne. Vi har forresten tenkt til å filme en sånn... Nei, jeg husker ikke hva de heter, men jeg kan ikke spørre Guro. Hack-video om hvordan kutte opp løk, eller der vi skal teste forskjellige sånne hacks da, med å kutte opp løk uten å begynne å gråte. Så vi fikk jo masse tips av dere, så vi tenkte vi skulle teste de i en video da. Hva nå begynner å gråte? Det hjelper ikke å ha munnen igjen! Nei, men jeg husker faktisk ikke når vi kjøpte, men si at det er noen 5 år eller noe sånt da. Ja. 5-6 år. 6 år kanskje? Ja. Ja, det funker jo helt greit. Det er jo ikke noe... Ja, men altså... Jeg stikker bort på Amfi, og da kan jeg gitt oss etter det. Nå er det dette 2 ganger på tærne mine her. Nok en dag over. Nok et par forkjølet tvillinger som går og legger seg. Men vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Mwah. Oi. Mwah. Synes du?